Hei. Velkommen til en nokså uvanlig video her på Kanskje jeg gjennomfører. Nå er det sånn at jeg har drevet den kanalen her i nokså lang tid, men jeg føler ikke at jeg nødvendigvis når det publikum jeg har lyst til å nå. Derfor prøver jeg nå et nytt format her på kanalen. Fra og med nå kommer det til å komme 3 episoder i uka. Mandag, onsdag og fredag. Grunnen til at jeg nå begynner med 3 episoder i uka er fordi episodene dere nå kommer til å se fra nå kommer til å være betydelig mindre klippet. Jeg har tatt en god del prat med folk, og det folk virker til å synes, er at kanalen nytes mer som en podcast enn det de gjør som en vanlig serie eller Let's Play-serie da. Sånn som Game Grumps for eksempel. Derfor har jeg nå bestemt meg for å lansere 3 episoder i uka, fordi det nå tar mindre tid å klippe en episode. Jeg har veldig lyst til å vite hva dere syns om det nye formatet jeg nå skal prøve meg på. Derfor hadde jeg satt enorm pris på hvis dere kommenterer i kommentarfeltet om hva dere syns om det nye formatet. Tanken er jo den at jeg har lyst til å pushe ut så mye innhold for dere som mulig. Problemet er at klippingen tar veldig mye tid. Drømmen er jo selvsagt å få ut en episode per dag, eller kanskje til og med mer. Det er tanken. Greia er jo den at jeg er jo en person, så jeg får ikke pusha ut så ekstremt mye innhold som jeg ønsker. Og derfor er det da selvsagt veldig viktig at dere gir meg beskjed om hva dere liker. Det er jo tanken. Ellers enn det, så er det jo veldig artig at folk har lyst til å komme hit som gjester. Hvis dere har forslag til gjester jeg kan ha på kanalen, så gjerne si ifra til meg, så skal jeg skippe off en duo og se om de gir meg svar. Hvis du ikke har gjort det allerede, så setter jeg selvsagt veldig pris på om du abonnerer på kanalen, og hvis du har lyst til å få beskjed om hver gang jeg legger ut en ny video, så kan du trykke på den lille alarmklokka som er ved siden av abonnementsknappen, så gjerne gjør det. Tusen hjertelig takk for at du tok deg tid til å se på denne videoen her i dag, og ha en fortsatt fantastisk dag videre. Og så må du veldig gjerne like og dele og abonnere og sånt. Og følg meg på Facebook, Twitter og Instagram og Twitch og some other shit.